Ready? Jeg er den eneste som ser på streamen din. Ja, men jeg er den ene. Kan du se på min? Du bør også se på strømmen din. Jeg har bare på den og ser på deg. Null. Ja, når du kommer, da. For meg så står det en nå. Hvor skal jeg lande? Første game mitt. Ja, ja. Jeg vet det.
da, folkens, velkommen til stream. Hjertelig velkommen til en stream. I dag skal vi spille Fortnite. Mens jeg spiser godteri. Ja, ja, antageligvis raske forbedringer da. Derfor det er bare jeg som ser på, for du baner sånn. Jeg hører meg selv på din stund. Hører dem deg på min stund? De hører meg. Jeg vet. Jeg får ikke fiksa det. Eller hvis jeg går i spiltet, så gjør vi det. Åja, jeg har fiksa det. Jeg heter Matti, og jeg har fiksa det. Er det noe risky? Ja, men du vet, hvis noen kommer på strømmen din, kan du be dem subscribe på The King? Fordi for 20 abonnenter skal vi lage en, hva heter det? Montage, eller hva det er. Ja. Double bubble. Hei sånn folkens, og velkommen tilbake til en helt ny stream med Fortnite. Ja. Ja, men jeg snakker min, ja. Ja, men jeg kan... Ja, da bruker jeg grappler, hvis. Ja. Hva er rekorden din på serie? Min er 3, men altså kanalen sin er 3. Mange abonnenter har vi. Ja. Jeg vet ikke hva de ikke har abonnert på. Ja.
big boy. Big boy. Det er nesten som at jeg har lama, for jeg har 242 wood, 213 stein og 234 metall. Ja, jeg vet det. Men jeg sa bare at det er nesten. Jeg har bare 13 stein. Jeg jatter innenfor cirka den som er bil. Jeg som har klart å kjøre. Fy. Jeg kan prøve. Det var dumt av deg. Eller... Ja, ansett. Hvor mange er det som ser på streamen nå? Men jeg fikk jo veit da. John, ikke. 7. Jeg har den her. Shit, jeg har fått den lappen på skulderen. Jeg er farmbrygge da. Svett farm. Hvorfor 8? Har du finnet 7? Men det vet at den du tok, nettopp tok, har jeg allerede tatt. Det var den jeg sa, 7. Det er heavy, epic heavy AR, eller det? Syg med epic heavy AR. Ja, fordi vi har null kills. Og så hugger jeg den her ned til 50 liv, for jeg skal liksom ha enten healing eller big. Ok, da hugger jeg. Ok, jeg får grønne jar, en big shield. Du krasjet meg, ja! Se, ja, du krasjet meg!
driter i når min blir brukt opp. Jeg valgte ikke tilbake, da. Det er ingen folk i nærheten. Det er ingen folk noen steder. Han runner. Han er low. Han er no kill. Og ganske lite liv. Eller litt lite liv. Herlig. Shotgun 63 meter. Shotgun her. Fjern ekko. 63 meter shotgun. OP strat. Ja. Ferdig brukt. Han her altså, akkurat så han er bare blå ting. Bare blå ting her. Han her hadde... Det her, og jeg har bare tatt alt ammo og sånt. Det her er liksom det han hadde. Mathias, er du abonner på kanalen? Vet du hvilken kanal jeg snakker om? Hei. Matti, ser du på streamen fortsatt? Ja, nå står det to. Da vet jeg. Mathias, jeg er glad for at du så på streamen nå. Ellers hadde jeg ikke hyggelig. Yeah, see, Windows, we you know Windows. Hva er det du? Jeg blir skremt, jeg. Nei, jeg bruker strandekinnet. Hvem da? Ikke akkurat noob, kanskje, da, men... Jeg bare prøver å vende meg til bygginga. Jeg prøver å vende meg til bygginga, sånn. Liksom... Den... Å komme meg ut av bygginga. Men edit er mye enklere her, da. Du editer mye fortere. Du trenger bare å trykke på knapp rundingen, så kommer den inn, se.
bom. I said. Hei, gris. Jeg lurer på hvorfor Mathias heter Grisker. Mathias, du har ganske mange abonnenter, du. Eller subscribers. Jeg hadde tenkt å gå til, men skiter om driten her borte på meg. Sean? Skriv i chat, dere som er her. Ja, jeg vet at Matti er her også. Men jeg lurer på hvem det siste er, jeg. Ja, skriv her igjen, du. Nå er det to stykker der oppe. Ah! Soloskåd. Da er det bedre tast duoskåd, da. Hei, Timur.
Jeg har fire sykkelkjøpe. Da har Matti også. Nå har jeg fem. Gjerne abonner hvis dere ikke har gjort det. Nå ble det fire, da. Abonner på Matti Larsen, tror jeg, eller hva heter det? Ja. Du får ikke lov. Vi skal ha med noen fra klanen. Vi skal i hvert fall ha med en til fra da kommer Emil på. Vi skal i hvert fall ha med en til fra The Kings. Fordi jeg sier det. Nei, men altså, det er jeg som streamer på The Kings nå, da. Har du subba på den? Ok, Matti, jeg er teamet for å subba på den nå. Jeg synes... Jeg må se meg mer nysse enn Mathias sammen, ok? Er det mulig at vi går og plukker opp noen greier? Ser dere på streamen nå? Ser du på Mattis stream? Mattis ser på streamen. Hvem andre er det som ser på streamen? Er det deg, Team Wolf? Wolfs. Jeg er nederen. Det var opp. Nokka igjen. Nokka han. Herlig, Matti.
Nice! Og sorry, Mathias, at du ble finisha, men jeg håper det går bra! Nei, jeg tenkte meg det. Ja, med shit, ja, med, ja, med, ja, med shit. Nei, det må du ikke ha, det trenger du ikke ha. Ja, medkit, sier jeg. Stressende, faktisk. Ok, team, se på. Måte, skal vi se streamen i flying, eller? Mathias, du må... Jeg lurer på han puttet der jeg stod resta for, jeg kan se han. Jeg må... Jeg må så... Følg med nå. Ok, ready guys. Nå kjører vi.
Det er Big Boy her. Like og abonner, dere som ser på. Det er bare jeg som ser på streamen din. Ok. Team Wolf, jeg bruker neste runde. Ok. Mange abonnenter er jeg, eller klanen. Team Wolf, hvor mange abonnenter har The Kings? Du hadde riktig. Thank you.
bare sitte, hver gang Matti har bøller mot deg, så kan du bare sitte. Hvem er det her? Nå. No. Hvem er det som skriker så mye av en sniper? The world best sniper. Er det folk du husker? Det skjedde ikke. Å! Hvem er det som trapp? Nesten av Mathi. Jeg så på streamen. Gå opp, Mathias. Jeg bygger meg opp. Gå opp, gå opp. Ro ned språket ditt. Jeg mokka ikke, jeg prøvde på målkopp der da. Jeg mokka ingen. Ja da, jeg vet ikke hvem som har... Jeg tror jeg kan ha Team Wolf sin abonnenter kommer nå. Skriv i chat dere som ser på. Men jeg vet at du og Matti ser på. Team Wolf tror jeg er den andre, eller den tredje. Koste hva det koste vil. Matti, jeg er den eneste som ser på streamen din. Fy faen. Ja, vi har ganske mange klips. Det er Kings. Jeg? Hva er det streamen min heter? Hva? Du suger. Gjøtta. Skal vi kanskje sette en streamtype? Ja, jeg vet. Spiller. Kanskje jeg skal spille noe annet etterpå. Vi skal ut den igjen. Jeg vet at streamen ikke kan høre dere. Ok. Thank you.
tomater på meg. Det er 2-0. Det er ikke bare 2-0. Han... Ja, jeg slår han snart, altså. Ok, skriv chat, dere som ser på, som jeg ikke vet hvem som ser på, så... Mathias, du dør ikke nå, da slår jeg deg. Det er litt vanskelig, da. Åh, fjeskland, fjeskland. Fjeskland, fjeskland. Må komme opp da. Folkens, er det dritt at Eirik Dahlen har byttet til engelsk? Da hadde de gått for meg. Da hadde de gått for meg eller Matti. Da hadde de gått for meg, fordi Matti har ingen som ser på han. Jeg streamer. Nei, han har ingen som ser på han, det er bare meg. Og jeg har tre stykker, det er deg og Matti og en til. Antageligvis Teamwolf eller noe sånt. Brigitte, sorry Teamwolf, hvis det er du som ser på. Jeg skal bruke crackshot neste runde. Jeg glemte det. Wow, Matti. Jeg er snill gutt, ass. Jeg er snill gutt. Jeg går og pusher for Mathias, ass. Jeg skal bare litt med. På hva da? Jeg vet ikke. Hvordan ser man det? Hvis jeg hadde mer mats der, og det treffer på de AR-skuddene mine, så hadde jeg tatt dem. For de er sykt lovet. Åh, håper ikke teamet vil falle i nå, ass. Crackshot. Sånn. Nå er det en som ser på meg. Matti ser opp på meg. Jeg sjekker noen andre. The Kings are streaming. Hva? Og for Matti Larsen. Det spiller. Nei, da bare jeg i The Kings som spiller på meg. Det er begge dere to klummer nå. Da har jeg sagt Matti den andre. Hey, get on my way and shine, bla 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 bla. Hvordan er det man sjekker det? Ok, ei.
Så nå kommer jeg over til strømmen din, Matte. Hvor skal landet? Solti? Hvem er det som driver å gå ut av strømmen hele tiden og går inn? Mathias, er det du? Jeg ser på deg. Se på deg. Du er jo i Nigeria. Wow, Mathis er ikke på strømmen lenger. Jeg lever fremdeles. Prøver du å redigere Montage og spille Fortnite? Jeg føler meg mobba. Hvis jeg får jeg lyver oss. Jeg lyver. Hvis jeg får et kill på noen av de der, så blir jeg happy for you give up. Ja, det er 6 strangers jeg har kastet. Nice. Matti, hjelper du han? Jeg er på vei. Sier du? Altså, skal jeg si en ting? Jeg spilte med Matti, Liv og en som heter Sebastian. Og de dro Marka Shifty. Dro Paradise. Yay! Jeg har 55 minutter, jeg. Jeg har 9 kommentarer, 0 som ser på. Sikkert derfor ingen vil se på, for jeg har 0 som ser på. Jeg flyr. Jeg håpet ikke Team Wolf skulle live. Jeg har redigert dine, så jeg har redigert. Matti, jeg kommer. Tar en backflip.
fly vi hjemme her. Snipe deg i tillegg. Jeg må bare bruke medkit, så går jeg automatisk. Jeg har to stein. Nei, to wood, 22. Bygg! Jeg ser på streamen, ja. Du har to. Nå er det en. Nei, du så nytte på matten sin da, men ok. Jeg ser på matten sin enda, jeg. Nå har jeg to. Jeg visste at Mathias bare prøver å ljuge. Må egentlig måtte noe kom fri, jeg vet, altså. Nå har jeg tre systemstrømmen. Gjerne... Hæ? Grislis, men hvem er Friendship Gami? Jo. Nei, jeg fant det. Ikke deg. Ja, det... Nei, ikke gjør det.
person? Hæ? Hva mener du med en person? Åh, hvem du er, ja. Friendship, hvis du ikke har... takk, Mathias. Jeg går fitle, ja. Eller, jeg går lazy. Nei, jeg går... Jeg går det greiene her, jeg. Jeg går flø... Du går... Jeg går lite slett, tror jeg. Jeg går fløshblur. Jeg går fløshblur. Jeg gidder ikke å gå her når det lander folk her, da. Kødda, bro. Kødda, bror. Ro ned, ro ned! Mann, det er et spill, mann! I don't really care. So... Ni, ni, ni. Rone før Mathias slår deg. Og da kan du... Åh, hvis jeg har epipung, da kan du få... Da kan jeg få nasen. Ha-ha-ha-ha. Hva er det du ha-ha-ha-har deg til nå? Ja, men jeg har pumpet deg. Du, kan vi bytte heavy? Du, Matti, I have a very good trade. Hva er det du ha-ha-har deg til nå, friendship? Hva er det du ha-ha-har deg til nå? Har han disliket? Du har jo bra lut. Ja, jeg vet. Jeg tenkte jeg skulle gi Mathias den her, Mathias. Han der, jeg hadde tenkt å gi mat den her. Skådfil da, må jeg prøve å komme sammen igjen som de som ser på. Hvem er, ok, friendship, nice, jeg tar subba og likea. Ja, ja. Ung, ass, jeg øder ikke pallene dine, jeg øder ikke pallene dine. Øder pallene dine. Det lute her. Nå har jeg en heavy AR, en skarl og en suppressed skarl. Jeg har liksom alle de tre beste skarlene som er i der. Mathias, ro. Nå roer han der ned. Nå roer han. Mathias er bedre enn Matti ute med sniper, jo. Nei, det går ikke an å hitte han der. Det er trashame, ass. Og så blir jeg finish her, vet du. Det går ikke an å hitte han der, Mathias. Jeg lover deg. Jeg greier ikke å hitte han, jeg. Ikke la han finish for meg. Luter alt. Åh, jeg må liksom bruke minis, jeg. Men nei, nei, nei. Ja, jeg skal bare lute av masse tok her, altså, for jeg er liv. Jeg dreier shotgun, da må jeg ha fire skudd. Det var nesten, ja. Bare om 8 igjen.
Ok, jeg sier det bare, friendship. Eneste grunn til at han der nesten tok meg. No skin, vet du. Potet. Fader! Det er andre gang i dag. Hva skjedde der? Oh my god! Ok, er det noen som har noe shotgun-ammo til meg? Er det noen som har shotgun-ammo til meg? Jeg har også fire. Jeg har også fire, jeg også. Jeg har fire, jeg også. Og så har jeg 53 som gammo. Ja, hva er det Matti tenker på? Nei, jeg tenkte jeg skulle... Hva skal du bale unna? Kødder du? Jeg tar hele tiden foran av mødse. Da må man bygge gulv ganske fort da, fordi byggefetten blir skiten. Jeg bryr meg. Har folk opp og solgt det. Mener det fjellet rett ved oss? Ok, stream. Boom. Bam. Hvor er folka? Der ja. Ikke aim her. Hva skjer blant dere? Hva skjer i Norge? Dette er trash aim. Og så friendship, bare på 20 subs så kommer The Kings til å ha en montage. Eller hva min Mabori! Jeg lover deg, jeg spammer ikke heksene, jeg spammer ikke pikkene. Jøy! Åh, da, fight! Boom! Bam! Oi, hva var det for noe da? Skal vi pushe, eller? Kan du roe ned språket ditt litt? Den skal jeg se på. Nice. Vi kommer til å ha noen no-scopes og litt sånt. Nei. Men skulle... Åh, nei, jeg skal innenfor cirkelen, jeg. Ja, men hvis vi gjør det storm nå, så er det deres feil. Jeg lover dere. Jeg lover liv og død. Jeg lover deg på liv og spill. Ja, nå skal du ha montage. Fyr! Matti tenker bare klips. Prøv å no-scope. Jeg har ikke sniper, da. Jeg har en deagle. Den kan jeg no-scope med. Nei! Glider Redeploy, hvorfor tenkte jeg at det var Glider Redeploy nå? Hva er det jeg tenkte på? Ikke ta lute der nede da. Det er lute mitt da, men ok. Jeg skal prøve friendship. Ja, men er det noen snipers her?
Er det, der er det. Der har vi snakket, vet du. Er det en no-scope? Ja. Falt ikke noen nye her, da? Det var det jeg tenkte meg. Mathias, takk for at du passer på meg. Han bare, jeg har launchpad. Jeg bare tulla. Når dere er i finalen, så kan dere no-scope. Han siste. Jeg har abonnert P på deg. Kan du abonnere på meg? Ja, bare vent litt. Hva skjer? Jeg skal bare abonnere på en dude nå. Streamstar Petter Gamer spør om Niklas joiner og spiller. Jeg er på stream som Matti, altså. Ok, hvor er du? Nero. No. Men du en Noyal, eller IT i hvert fall. Noy. Nei, men da kan han joine oss hvis han vil. Men jeg får ikke abonnert på deg. Jo. Da er kisten min, altså. Det er Big Boy her. Da tar jeg Big Boy siden han får minis. Og han har mer liv, så... dere som ser på streamen, hvor mange abonnenter har vi nå? 15. Ja, men det er lett å be som abonner. Så er det 16. Bare at de ikke kommer opp med en gang. 17! Åh, oh, 17, og så er det noen som sier 16. Nei, men jeg glemmer bare til montagen, eller montagen. Og der, der ja. Ok, get this. Oh! Jeg hittet han! Oh! Jo, jeg hittet han! Oh, shit, hva skjedde nå? Ups. Oh, der er det jo tilbake. Bare noen teknisk feil. Herlig, Matti. De snipes av våre nå, ass. Men du, Mathias, du skulle ha sett snipen min. Kan du sjekke streamen? Sjekker du streamen? Etterpå. Ja, bare sjekk nå. Ja. Klippe det der. Jeg begynner å lure. Jeg lurer på Mathias, klippe det der. Nei, jeg også. Mathias, sjekk streamen nå. Det var ganske bra. Kan du abonnere på meg nå? Jeg kan abonnere på deg nå. Jeg skal bare fighte. Ja. Derfor går du ikke inn på den rocken der. Nå kan jeg abonnere på deg, dude. Jeg har 5. Kan du også søve på meg? Jeg kan søve på dere begge. Bare vent litt. Rone, du da, hissel! Jeg vet. Ja da, jeg prøver bare å søve på de som søver på meg. Jeg har droppet.
slutte å lytte. Nå er jeg subba på deg. Du har jo 200 abonnenter, jo. Han der er som subba på meg. Og så er det deg. Det er friendship. Nå skal jeg subba på deg. Sånn. Og du har 32 subs. Da, sånn, da er jeg subba på begge dere. Sånn. Ok, da er Matti stream. Og da får Matti roen. Fiskeland. Det er en du som fyrer her. Jeg fighter en dude. Eller skåpfart. Rift på ham. Nei! Ikke! Han er da borte. Jeg skal love deg at du er den siste tingen jeg ser på min... Bare. Ok, det er siste duden. Ja, vi skulle nådskåpe han. Vi skulle nådskåpe han. For streamen. For streamen. Maken til han er byggere. Så dere det? Nå kan jeg komme og reste meg. Jeg vil være med. Og da tar du no scope, da tar Scheiss! Herregud, 16 kills for han der, altså. Efter den der, altså. Det er jo helt etterlig. Nei, han var... Ja, men jeg tror ikke vi hadde... Han var ganske god, da. Wow. Kan du sjekke ut min... Hvorfor får han da, baby? Ok, dere som streamsniper, skriv klar når dere er klar til å streamsnipe. Jeg er ikke ready 9.23.00. Ja, men det er ikke akkurat så bra, da. 9.23.00. Ok, The Kings er klar. 9.23.00. Eller ja... 9.23.00, ok. Ok, får vi få streamstart, da. Skriv hvis dere er i samme game. Skriv samme hvis dere er ikke, og så skriv ikke hvis dere er... Nei, hvis dere ikke. Mathias, kan du roe deg ned? Det var noe å gjøre på streamen.
Nei, jeg vet ikke, hvem er det fra The Kings på Mattisens stream? Hvem er det som er der? Ok, kommenter dere som ser på stream. Jeg hører. Og nå er det 6 personer som ser på meg. Gjerne skriv noe i chat. Lazy. Kan du ro deg det? Hva er det? Nei! Jeg er glad for at streamen min ikke kan høre dere nå. Han er AFK, 3 personer som ser på. Hva er sånn tunnel? Run! Ja. Hva var det jeg gjorde der? Kom her, Mathias, kom! Jeg greide å ta han der da, liksom, med 2 liv. Ikke jeg heller, altså, jeg greide å spille med Sebastian 2-0. Eller det er vel Sebastian 0-7 da, siden det er Mathias. Med Matti. Mathias ser på strømmen. Ja. Makaroni, nei. IFK, det er bare sånn 20-0, og så blir han Martin Ødegård på... Nei, jeg er potet! Jeg har ikke potet, jeg vet. Jeg er potet, jeg reporter Matti, altså. Jeg reporter Matti. Sånn, sær. Ok, stream, dere ser hva jeg skriver nå. Nei, jeg kan gjøre det igjen, jeg. Hvis jeg er så... Nei. Ups.
Matti og Mathias reporter deg for å være gay. Ja, de gjorde det. Og så greier du ikke å ta for dem en gang, du er så flink. Hva er det du trodde? Er du ta for dem nå? Er det tulling? Tulling? Gjerne skriv noe i chatten, boys. Og girls, I don't know. Jeg vet ikke, det er Kings gitt å svare. Kings are... Kings. We are the world. Lucky, du resta. Du gikk for, liksom... Og så i tillegg sa han, Niklas, det er best at du greier det her, altså. Eller du bør greie det her. Sånn, jeg håper ingen får det der. Da må jeg prøve å sjekke litt. Er det noen som ikke har abonnert eller liket? Bare gjerne gjør det. I hvert fall. I know, I'm bad alone. I know, I'm bad alone. Ja, men i denne runden har jeg portet meg til 5 ganger. Eller 3 ganger da. Nei, jeg streamfiper etter gamet. Ja, The Kings. Hvem er det forresten? Hvem fra The Kings er det? Blenda. Stream, The Kings, hvem er det fra... Åh, ok, det er Benjamin. Det er Benjamin, det er Benjamin. Benny, hvor mange abonnenter har vi nå? Jeg har lyst til å få Montage. Eller Montage. Moon Day. Jeg kan bare sjekke. Abonnenter. Vi har fått 2 abonnenter. Rone. Hvis dere lurer det som ser på streamen. Hvis dere som ser på streamen lurer på hvem...
Nei, glem det. Glem det. Ben er på padden, så hvis jeg skriver, så er det nytt, ja. Der. Mathias, hvis du ser på struben min, kan du klippe noen ganger? Jeg kan si hvordan du kan klippe. Jeg tenker ikke like dårlig som sånn. Egentlig så. Jeg skal ha litt. Jeg har abonnert på han, og han skal ta oss. Og Benny, vi har fått to abonnenter denne. Altså, what? Oh, this kid is actually a ninja. Ninja. Oh my god. Hitter han ikke sånn. Hallo. Men jeg håper vi kommer samme game da. Benny, er vi samme? Emil liker i gamet! Vi er i samme game som Emil. Jo, det sto Emil liker i Tank Bus Driver. Du har lazy Emil og Benny. Jeg så det. Sto Emil liker i. Jeg så det. Jo. Er i game. Er det en av skrullsviperne? Nei, det er ikke det. Man er slå opp. Mathias, kan du komme til meg? Jeg ser her, kan du. Det er Emil. Mathias, kom igjen.
Ja, opp. Men jeg kommer til å se på. Jeg kommer til å se på. Jeg skal bare finne. Jeg skal finne Benjamin så ser når de dør og sånn. Det var ingen av streamsniperne da. Nei. Ja, nå ja. Nå kommer de til Lazy. Pass på gutta som er her Lazy. Dere må passe på oss. Nå kommer det noen folk her. Der kommer han etter. Der kommer han. Nei, ta han, Benny. Eller Benny eller Emil, ta han. Kom igjen. You guys did it. Der er den. Jeg vet ikke om det er livsva. Det er ikke den. Det er ingen av dem. Det er ingen av dem. Det er Alex. Det er en Alex, tror han. Hallo. Ja, men den kom nettopp. Hamad. Oh, mamma. Der er Alex. Det er Emil! Det er jeg også. Jeg også, det er Emil! Der er Emil! Nei, Emil! Nei, Emil! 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 En gang! Vi tar streamsnipe igjen, da! Nei, Matti er... Matti er level 92! Oh, jeg vet den er 99! Aha. Ok, nå var det ganske mange på streamen som livet her. Nå har jeg kanskje en som ser på. Benny joiner, Matti joiner du, nei, Mathias joiner du jo. Jo, kom igjen da, stream snipers da. Ready. Benny, du jo stream snipe 2 stykker nå. Det er Benny. Hvor er Emil sitt skin? Vi må lete etter Emil sitt skin. Jeg går opp her og sjekker. Hvis dere er... Sjekker. Hvor vidt er det? Ingen videre her. Det er en møtes her oppe, Benny, ved Laman. Liv. Benny sier liv. Sorry, Benny, vi tar ferdig. Da tar vi Blazy, siden det er ingen stund snart oss.
about you, man. Mathias er litt tisse i dag, han. Men han sa liv! Ja. Det er akkurat det. Oh, bro, stop it! Hey, papi! Folkens, hvis dere ikke har like abonnert enda på streamen, gjerne gjør det. Hva med du eller Rone du, da? Ah, summer blood. Ok, Mathias, er du ready? 8 58 50. Skrev han det igjen? 8 58 50. Det er 3 stykker fordi jeg ser på strømmen din, og du ser ikke på min, så jeg tror jeg lever din. Det er bare... Jeg har fått 2 ganger. Er det det samme game, eller, Benny? Ok, da er det dere tre som ser på streamen. Jeg håper Matti er den tredje nå.
Matti, hvor mange er det som har skrivet på Kristian, som har 12 kommentarer du på streamen din? Allerede, ikke sant? Reload shotgun min, alt sånt. Ja, men vi har bare tre som ser på. De tre som ser på meg er liksom bare Matti, deg og Benny. Benny, bare slutt å mase ut av streamen til meg. Bare kom deg inn i gamet. Ok, 8, 54, 40. 8, 54, 40. Benny blokker deg, da. Rone, du jeg kan vise kommentarer, så kan jeg blokke den jeg vil. Så jeg går på deg, så går jeg på options. Skjul denne spilleren, kan jeg jobbe med deg. Men jeg har ikke tenkt det. Skriv i chat dere som ser på, unntatt Benny, Matti og Mathias. Men den, ok. Fuck ja, Mathias, jeg slår deg. Det er Benny sin feil. Hva er det du skal skrive i chatten da? Bare slutt å mas, og du maser så mye. Det er det eneste du skal skrive. Ja, men det er jo ikke mye for det er matt. Benjamin blokker deg for at du sier at du skal stoppe med det der. Og nå ser Mathias på Matti. Her stikker containerne. Egentlig hadde jeg tenkt å ta den der. Oh, wow! Jeg skulle ha gått opp dit til den for sist, da. Jeg vet det, det var jo det jeg sa. Bla, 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 bla. Bla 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 bla
Skriv i chat dere skal se på. Abbe. Og så kommer jeg på streamen min og ser litt, og så sier han at det er dårlig, men det er bra på det. Ja. Er potetene. Jeg har den inn. En ved meg. Han sier en ved meg. Karl G. Ok, hva heter du? Sug med burst da. Jeg kommer på snart. Ja, men jeg må vite hva du heter først da. Det eneste som er trash med det her er aimen min med burst. Hva heter du? Ah, jeg suger ikke grisene der. Ok, jeg skal adde da. Jeg bare venter litt etter den adde der. Nei. Ikke Mathias, jeg mente han var Carl Greger. Der er det som jeg på streamen, så sier han skal ta Eamon på meg. Han kommer å vinne, for Eamon er så trash. Du, Emil! Jeg har skaffet oss to abonnenter i dag. Jeg hører ikke Emil. Det er en dude der. Han prøver å drepe meg. Hei. Ja, sikkert. Eller ja. Ja, men det er ganske irriterende når du driver oss. Ja, men først skal jeg ta Emil med den duden som er litt sånn... ...bisikletten. Ja, men... Ja, men da er jeg slem mot ham. Han spør meg om Emil igjen. Hvis ikke jeg gidder Emil, har jeg vært for slem. Jeg har han ikke som venn enda, da. Ja, bare ta duo game, dere. Det er Benjamin som snakker, da. Ja. Er det liten eller stor bokstav, din brump?
Ja, Benny, vil du streame litt nå? Jeg stopper streamen i 3 sekunder eller noe sånt. Jeg